Hvordan går det? Det går bra. Helt topp. Hva er målet ditt for i dag? Nei, målet er å komme i mål og få medalje og ha en fin tur. Det er det. Hvorfor valgte du å være med på turbilken? Fordi at jeg har syklet det vanlige rittet før. Og så tenkte jeg at jeg skulle prøve turbilken i stedet for. Hvordan ser du om fortsettelsen? Ja, jeg tror det blir bra. Ferdig med det her nå, så blir det bare bra. Hvordan går det så langt? Det går veldig bra. Hva er målet ditt for i dag? 5 timer, og gjennomføre. Hvordan ser du på fortsettelsen? Det blir kjekt, tror jeg. Hvorfor er du med på turbilken? Fordi jeg har hatt skade, og sykkel var den eneste måten å trene på. Ja. Lykke til videre!